Men vi skal få se det garantert både en og to ganger til. Her ser vi det. Gago. Ja, det er kontakt der. Vi ser jo han ikke her. Det er overhovedet ikke filming. Det er en bra ball. Portillo kommer mot seg. Det er helt fri. Kan han få ballen? Da blåses det straffe. Til Juan Fran denne gangen. Eller hva velger Perez Murillo å gjøre? Er et nytt gult kort for filming til Juan Fran. Han skal bort og prate med assistentdommeren sin. Dette her er meget interessant. Ja, det blir gult kort nummer to det, til Juan Fran. Begge for å prøve å filme til seg straffespark. Og det ser ut som det er assistentdommeren som tar avgjørelse. Den første så vi jo var feil. Han tror ikke det han opplever her, Juan Fran. Det skal bli meget interessant å se reprisen. Det første var totalt feil. Camacho tror ikke det han ser. Det er vantro her. Juan Fran også. Pepe mente det var filming. Skal vi se her. Han stempler jo Juan Fran oppe på fotbladet. Og det er et nytt straffespark det her. Han skulle ha to straffer, Juan Fran. Men Perez Buril, han feilvurderer begge situasjonene og gir gult kort til Juan Fran i begge. Og dette her er skandale. Ja, da blir det ikke lett å få med seg poeng fra Madrid for Osasuna. Perez Buril med to grove feil. Camacho er jo rasende. Hva skal Juan Fran gjøre? Jeg skjønner at han er frustrert.